playable on most CD players. Mange av seerne våre har opplevd å kjøpe en CD til 180 kroner som ikke lar seg spille på CD-spilleren de har hjemme. I Ålesund treffer vi Espen, en ekte musikkelsker. Han brukte en god slump penger og godt og vel et halvt år på å finne drømmestereoanlegget. Men han har ventet mye lenger enn det på det nye livealbumet til A-ha. Den har jeg gledet meg til. Hvor lenge da? Jeg har vært A-ha-fan siden 84. Og kjøpt alt de har kommet med. Og etter at de hadde live-konsert i Sør-Amerika, så hørte jeg dem på TV, og det var stort. Og siden da så hadde jeg gledt meg som en unge til at de skulle komme med et live-album. Så åpnet jeg den konvolutten, eller kom i posten, og oppdaget til min enormt store skuffelse. Det er en bitteliten, sånn, nærmest usynlig label, der det står copy protected. Det var noe veldig merkelig med lyden. Den artet seg som sporadisk skipping på låtene, da. Nærmest som et hakk. Når det gjelder merking, så er forbrukeradvokat Ola Fehn mer enn tydelig. Hvis man skal legge en kopisperrer, så må man merke dette veldig klart og tydelig på norsk. Og jeg mener at den merkingen må komme på forsiden og være så klar og tydelig at alle de som kjøper den, de er klare over denne begrensningen. Det er ikke første gang Espen opplever dette. Kent sin våpen og ammunisjon har kopisperre. Heldigvis fikk Espen tilsendt ny CD av plateselskapet BMG. Men med Roxette sin Ballad Hits er det verre. To ganger har han skrevet til plateselskapet EMI, uten å få respons på 3 måneder. Jeg har jo ikke fått noe svar fra dem, eller noe CD eller respons overhovedet. I Oslo sitter Jack, som heller ikke får spille den musikken han gjerne vil. Ja, det er Don Stewart da, The Great American Songbook, It Had To Be You. Da kjøpte jeg den nede på Brynesenteret. Ja. Men hva skjedde så? Jo, jeg tenkte at den var jo å spille på veien hjem. Og når den er ferdig med spor nummer 1, så fortsetter den med å spille spor nummer 1. Og spor nummer 1. Oi, oi, oi. Så her har vi da spor nummer 1. Så den sangen har du hørt mye? Jeg har blitt veldig godt kjent med. I hvert fall her i bilen. Men hva har du gjort etter at du oppdaget det her? De har noen informasjon her om dette med kopibeskyttelse, som jeg skrev inn til plateselskapet BMG. Og sa for at det kunne vært greit å ha en utgave som kanskje også gikk i bilen, og de var jo veldig hyggelige og svarte tilbake i løpet av 2 timer at de skal sende meg en slik kopi som jeg kan ha til bilen. På Bertine Settlitz sin hjemmeside ligger det 250 debattinnlegg om kopisperre. En av de misfornøyde er Elin Sjøli i Oslo. Hvorfor vil du ikke kjøpe den ny til Bertine Settlitz? Fordi det er kopisperre på den. Og jeg vil ikke ha CD med kopisperre, fordi det forringer kvaliteten på musikken. Jeg kan skjønne at de er redde for at kanskje de vil tape penger, men så viser jo all statistikk at nå er det faktisk platesalget etter at det ble mye mer MP3-er og sånn, at det faktisk har økt. Og ikke gått ned, sånn som plateindustrien tror. Så da har du ikke noe argument lenger, egentlig? Nei, egentlig ikke. Men hva sier så platebransjen og artistene selv? Vi har vært i kontakt med 4 av de 6 store plateselskapene i Norge, og med A-ha. Men ingen av de vil kommentere saken. Det må jo være sånn at artistene er enige at det er kopisperre på CD-ene. De er jo ikke tjent med det, da. De mister jo altså, fans og det som er. De mister tillit. Hva tror du plateselskapene sitter og holder på med? Nei, jeg tror de svever fullstendig rundt i sin egen virkelighet. Jeg sier bare snakk om å bakkes inn i sin egen dumhet på denne måten. Det er helt fullstendig uforståelig. Samme Fiskvik, du representerer 90% av platebransjen i Norge. Og nå skal jeg prøve å spille en CD for deg her på en CD-spiller. Det er A-ha sin siste CD. På den står det, it's playable on most CD players. Det betyr at det er enkelte CD-spilleren ikke vil spille på. Sånn som den her for eksempel. Hva har du å si til det? Jeg ser det, og det er totalt uakseptabelt.
Hva skal dere i platebransjen gjøre med det? Vi utvikler stadig nye versjoner av kopisperrebeskyttelsen. Og de første som kom var kopibeskyttelse som ikke spilte på PC heller. Men hvorfor går du ut med en kopisperre så tidlig at dere ikke er sikre på at den virker på vanlige CD-spillere? Nei, det er veldig uheldige omstendigheter, for vi har sjekket i hele Europa, også Norge, hvor stor klageprosent vi får, og det er 1 promille. Så det er, NRK kan ikke gi forbrukeren inntrykk at dette er noe typisk situasjon. Det er meget atypisk. Denne har vi solgt 50 000 av. Det har kommet 1 promille klager på Bertine Setzlids siste plate. Deres søsterorganisasjon Fono har et styrevedtak som sier «Vi anbefaler inntil videre våre medlemmer om å ikke bruke slike kopisperrer». Ja, da vil de sitte på ved gjerdet og vente, og det må de gjerne gjøre. Det gjør Sony også, ikke sant? Det må de gjerne gjøre. Sony var det første som kom med kopisperrer. Men Sony har en pause nå. De kom med en ny versjon, fordi de hadde en kopisperrer som ikke spilte på seg. Men alt her vil jo si at dere bruker oss forbrukere som prøvekluter på ny teknologi. Neida, de har funnet ut at de vil gjøre sperrer som for eksempel da Sonys tilfelle vil spille platen på PC, mens de først hadde et vedtak på at den ikke kunne spilles på PC. Så det er en forandring av det. Men du mener at det ikke er akseptabelt at de ikke kan spille på vanlig CD-spiller? Det er helt uakseptabelt, og det må forbrukeren klage på, men jeg tror også det er helt uvanlig. Men om merking, her står det jo en veldig liten og ganske så usynlig liten lapp om kopisperre. Er det sånn dere vil ha det? Nei, vi vil ha det sånn. Jeg har sjekket alle de 10 norske platene som hittil har kommet ut med dette, og dette er utypisk, den er laget i Tyskland, og det er ikke bra. Det skal være først og fremst den logoen, som er den logoen her, som forbrukerne bør lære seg, og som sier dette er kopisperre. Og logo er noe forbrukerne må leve med. Og nå bruker vi forbrukerprogrammet ditt til å lære forbrukeren at den logoen betyr kopiregulering. Vi har i VB-en møtt Espen, som har klagd 2 ganger til EMI uten å få svar før vi i forbrukerinspektørene tok saken. Hva sier du til at de ikke engang gidder å svare kundene sine? Du fortalte meg det før sending, og jeg har ringt EMI, og de sier de har svart den. Så det må være at brevet krysser seg. De har svart da vi tok saken 3 måneder etterpå. Synes du det er bra nok? Nei da, det er ikke bra nok. Det vesentlige er i midlertid hvor mange klager vi får. Og når vi får 1 promille på dette her, så er det altså et ny teknologi som ikke er 1 000 000% korrekt, men den er nesten det. Hvor mange klager må dere ha før dere ser at dette er et problem? Hvis det ikke spiller, så er det et problem, og da må man lage nye versjoner, og det gjøres hele tiden. Det kommer stadig nye versjoner av dette. Platebransjen synes tydeligvis dette ikke er et så veldig stort problem. Det eneste språket de muligens forstår er om salgstallene går ned, så det du kan gjøre er å la være å kjøpe CD-er med kopisperre.